podcast. Hei, hei, hallo, Ellen. Hei, Vilde. Nå var det lenge siden sist. Nå var det en måned siden sist, og vi har kommet til den aller siste episoden av podcasten vår Filmprat. Ja, det har vi. Det er litt rart egentlig, for vi har jo akkurat begynt. Vi har akkurat begynt for et halvt år siden, og nå er vi på siste verset. Ja, jeg vet ikke helt med deg, men hadde du trodd at vi kom til å fortsette over jul, eller? Jeg hadde håp og drømmer, men... De ble knust her og nå. De ble knust her og nå i dette rommet. Ja, og vanligvis så pleier vi å ha en gjest i denne podcasten, men det skal vi ikke ha i dag. Det skal vi ikke ha, så hvis du lytter til denne podcasten fordi du glad i å høre norske kjendiser, skru av. Hvis du derimot elsker å høre Vilde og Erlen prate om film, så dette episoden for deg. Yes! Den solgte din sjukt bra, Erlen. Vi skal gå gjennom noen av de største nyhetene fra den siste måneden. Det skal vi, og så skal vi også se litt på filmene som kommer til året. For nå det jo snart et nytt år. 2020 nærmer seg med stormskritt. Ja, og sommerkroppen 2020 nærmer seg med stormskritt. Tviler jeg på for min del, men lov å håpe. Ja. Det vi kan servere jo litt filmnyheter da. Ja, hva det mest spennende som har skjedd mens vi var av lufta, Vilde? Det har egentlig skjedd veldig mye, ærlig, så jeg vet nesten ikke hvor jeg skal begynne. Men den siste uka i hvert fall så har det vært Comic-Con Experience i Brasil, som du kan forkorte med CCXP. Eller CCXP. Som vi sier her i Norge. Her på Nissebjerget. Men ja, det i hvert fall verdens største popkulturmesse, hvor filmdistributører legger frem nyheter, trailere og... jeg vet ikke. Hva har gjort deg mest gira fra CCXP 19? Det har jo kommet masse nye trailere, som jeg nevnte. Blant annet for Mulan. Live action. Live action nyinnspilling, som kommer neste år. Jeg må si at jeg ble veldig imponert. Jeg har stor tro på den. Ja, du har det. Jeg synes veldig mange av de Disney-nyinnspillingene ligger litt for nært originalen. Det liksom bilde for bilde den samme filmen. Mm. Men her føler jeg liksom at dette en film som har et veldig tydelig utgangspunkt og perspektiv, og vil gjøre noe annet enn akkurat det animasjonsfilmen gjorde. Det jo noe med at folk forventer det også. Du ser jo når vi postet traileren til Mulan på vår Facebook-side, så kommer jo kommentarene med en gang. Hvor Mushu? Vi vil ha Mushu! Hot take her. Mushu en drittfyr. Ja. Han sånn en skikkelig usympatisk, mannsjovinistisk tulling, ja. som ikke gjør noe hjelpsomt noen gang. Så han skal vi bare være glad for å bli kvitt, rett og slett. Det meg da. Så har det også kommet en trailer for Black Widow, som endelig kommer neste år. Den synes jeg også var helt fantastisk. Og skuffende lite Norge i traileren. Nå har de jo vært i... hvor det? Åndalsnes og spilt inn. Jeg så ikke et eneste glimt av det. Nei, det var ikke med i traileren i hvert fall. De var kanskje ikke så imponert over Norge. Ingen jokerbutikk. Nei, men frysninger fikk jeg i hvert fall når jeg så den. Synes det var helt nydelig. Scarlett Johansson her, nydelig. Som, jeg må bare legge til, for jeg så akkurat Marriage Story på Netflix. Så for dere som ikke har sett den, ligger ute nå med Scarlett Johansson og Adam Driver i hovedrollen. Åh, den helt nydelig! Jeg gleder meg. Jeg har hatt den litt for opptatt her, så jeg har ikke fått den enda. Men hva med deg, Dalen? Det noe du har lagt merke til de siste par-tre ukene? De siste par-tre ukene så synes jeg det var veldig spennende med denne Sonic-traileren. Ja. Sonic the Hedgehog er en film som har premiere til våren. Skulle utgangspunktet ha hatt premiere i desember eller november nå? Jeg skulle ned. Ja, men det kom en trailer i våres, ja, sant det. Som ingen satte pris på. Er det rart? Nei. De hadde en rar dataanimert Sonic som ikke så ut som karakteren Sonic fra 90-tallet. Ja. Men som heller ikke så sånn særlig realistisk ut. Det var en sånn rar mellomting. Det så ut som en sånn bola-versjon, egentlig. En sånn muskelversjon av Sonic. Og så litt sånn, når du skal bringe en 90-tallsfigur tilbake for nostalgiens skyld,
da det jo Sonic 90-talsversjonen vi vil ha. Og det har vi jo fått. Det har vi fått! I den nye traileren. Yes! Internett ble storfornøyd. Ja, altså, jeg skjønner ikke helt hypen, men folk går helt amok av Sonic. Er det for Sonics skyld, eller det for Jim Carreys skyld? Jeg lurer på om det mest av de at folk som klagde i første runde, ja, føler at de ble hørt. Ja, det er viktig. Ja. Det er viktig å bli hørt. Jeg tror nok kanskje ikke Sonic den filmen jeg kommer til å prioritere først å se neste år. Hva gleder du deg mest til i 2020, Vilde? Å, herregud. Hvor skal jeg begynne? Først så kommer jo Bombshell i januar, som også Thea Sofie nevnte i en av våre tidligere episoder. Hvis dere har sett The Loudest Voice-serien, så dekker Bombshell filmen cirka de samme episodene, men fra et litt annet perspektiv. Ja, og med mye heitere skuespillere. Hallo! Sier du at Russell Crowe med bald cap og fatsuit ikke er heit? Ok, han er jo litt heit da. Men her får vi faktisk tre superheite damer i hovedrollene. Margot Robbie, Charlize Theron og Nicole Kidman. Ja, den fortjener faktisk en som du liker å si her, Erlend. Men det er faktisk ikke den filmen jeg gleder meg aller mest til. Hva gleder du deg aller mest til, Vilde? Den filmen jeg gleder meg aller mest til en bitteliten tysk film som sikkert ingen andre har fått med seg. Som heter Den gyllene hanske. Hun har hittil ikke fått dato på premieren sin. Nei, men jeg håper jo endelig, at den får premieredato. Den beskrives som den mest hemningsløse seriemorderfilmen noensinne laget. Her snakker vi avkuttede lemmer og blod og gør i bøtter og tonn, tror jeg. Bøtter og tonn? Bøtter og tonn. Men du da, skal du se Den gyllene hanske? Hvis den kommer opp på min lokale kino i løpet av 2020, selvfølgelig skal jeg ta en tur og se Den gyllene hanske. Skal vi gå sammen? Ja, vi kan ta hverandre i hånda på det her og nå. Oh. Preget for resten av livet. Så tror jeg må si 1917. Det er faktisk en første verdenskrig-film, så det er ikke helt up my alley. Men amerikanske filmkritikere har akkurat fått se filmen, og de har bare gått helt amok og kaller det den beste krigsfilmen siden Saving Private Ryan. Regissøren er Sam Mendes, som jeg egentlig ikke forbinder med noe annet enn James Bond. Altså, American Beauty var en film folk var veldig glad i 1999. Jeg tror den har falt litt i anseelse siden da. Av visse årsaker. Men han gjorde Skyfall og Spectre. Jeg tror den blir helt sjukt intens. Ja, for den filmen foregår i en kjempelang tagning. Ja, nesten. Den skal i hvert fall gi inntrykk av at den gjør det. Ok, nå var jeg veldig klar for å bare begynne på noen andre nyheter, for jeg var allerede lei av å snakke om 2020. Vi er jo ikke ferdige med 2019 enda, men Erlend har jo ikke fått snakke om sine tre filmer han har høye forventninger til, så ordet er ditt, Erlend. Vær så god. Jeg tenkte jeg skulle starte veldig tilgjengelig. Jeg gleder meg til Wonder Woman 1984. Joho! Uff! Traileren kom denne uka her. Den har 80-talsmusikk og 80-talsfarger. Og det er ikke en hvilken som helst låt som spilles i den traileren. Det er faktisk New Order med Blue Monday. En sjukt rå låt. Og jeg likte den første Wonder Woman-filmen veldig godt fram til den siste halvtimen. Ja, det er jeg enig med deg i. Da falt det sammen. Det er ofte sånn med superheltfilmer, i hvert fall for mennesker som Vilde og meg, som ikke er sånn i overkant begeistret for action og blinkende lys og laserstråler. Nei, det blir mye kaboom og boom, dessverre. Så det er 2 timer med liksom gøyale karakterer på eventyr, og så må du sitte og se dem skyte stråler mot hverandre i en halvtime på slutten. Det har jeg bare blitt vant til, og det regner jeg med at det er sånn Wonder Woman 1984 kommer til å fungere også. Ja, og noen kommer jo kun for den avslutningen, så det må vi jo respektere, rett og slett. Det må vi respektere. Den andre filmen på lista mi, som jeg gleder meg masse til, det er The Lighthouse. Det er den neste filmen fra regissøren av The Witch. Har du sett The Witch, Vilde? Om jeg har sett The Witch? Det er en av mine favorittfilmer gjennom tidene. Takk for at du påminnte meg det. Ja, nei, det er en fantastisk skrekkfilm for de som ikke har sett den. Gå og se den.
Men det en litt sånn elsk- og hat-film. Og det litt inntrykk jeg har av The Lighthouse også. Den Robert Pattinson og Willem Dafoe i hovedrollene som to fyrvoktere på en sånn avsidesliggende øy. Og hele filmen skutt i sort-hvitt. Ja. Og så, hva det ender med? At, det ender med at de slåss mot en blekksprut eller noe sånt? Det vet jeg ingenting om. Okay. Jeg har ikke sett noen trailere. Dette noe jeg har drømt? Jeg har ikke lest noe sammendrag av handlingen. Jeg vet bare at det to isolerte mennesker på en øy som blir gale. De drikker og blir gale. De drikker, klemmer, danser, blir gale og slåss mot blekkspruter. Dette lover veldig godt. Og dette den filmen Erlend gleder seg mest til. Ja, nummer to. Nummer to, for nummer en. Ok, nummer ja, det nummer to. Det Pixar-filmen Soul. Jeg er veldig glad i de sånne rare, eksperimentelle Pixar-filmene. Mm. Sånn Coco, som handler om etterlivet, og Innsiden ut, som en sånn metafor for hvordan et barns tanker fungerer. Mm. Og denne filmen handler om en jazzmusiker som faller ned i en kom, og da blir sjelen hans splittet fra kroppen, og han blir kjent med en gjeng andre sjeler som venter på å bli plassert i nyfødte barn. Oi, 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 oi. Er det beskrivelsen som står på filmomtalen? Jeg tror jeg har forkortet den litt, men jeg har sett traileren. Kan jeg bare spørre, hvem denne filmen egentlig laget for? Nei. Og jeg også spent fordi filmen har musikk av Trent Reznor og Atticus Ross. Mm. Altså duoen som gjorde The Social Network og Gone Girl og Watchmen-serien. Mm. Musikken deres, altså. Musikken. Ja. Så dette er deres første barnefilm. Ja, dette smør for brødskiveelskerne. Den fant jeg på nå. Ja, det var et nytt uttrykk. Det mine topp tre. Ja, du har en spennende topp tre. Men det skjer mye spennende i 2020, altså. Vi får Bad Boys 3, Birds of Prey, det liksom Harley Quinn-filmen kommer. Mm. Mulan, som vi nevnte. Nevnte. Mulan, som vi nevnte. Black Widow, som vi nevnte. Kommer en nyinnspilling av Leif Juster-komedien Fjols til fjells. Oi! Ja. Men det kommer en ny James Bond-film, No Time to Die. Og da jo spørsmålet om, blir det noe tid til å dø? Eller? Jeg tror nei. Du tror han overlever? Jeg tror ikke han kommer til å dø. Så mest sannsynlig så går han bare av med pensjon. Det vel femte filmen til Daniel Craig? Femte, og han har vel lovet at de siste fire skal være den siste? Ja, men nå tror jeg det ganske safe å si at han faktisk ikke kommer til å komme tilbake. Det kan hende det noen som rygger inn med en stor trailer med penger i bakhånden hans. Det kommer enda en Fast and Furious-film, nummer 9. Ja, og det kan jo bli litt ekstra spennende, for nå det jo faktisk en avdød karakter som kommer tilbake. Ikke bare en avdød karakter, men en avdød skuespiller. Ja. Paul Walker skal dukke opp i en eller annen kapasitet. Vi vet ikke om han dukker opp i 2 minutter, eller om han skal være der i 2 timer. Nei, altså ut fra det jeg har lest, hvertfall, så har jeg forstått det som at han skal ha en litt større rolle. Kommer tilbake med hun som spilte kona, som jeg ikke husker navnet på akkurat nå. Jordana Brewster. Ja, så de kommer tilbake og har liksom sin historie i denne filmen. Og som vi alle skjønner, så kan jo ikke han faktisk være med på innspillingen av denne filmen. Så hvem som har stilt opp? Jo. Brødrene. Ja, hans brødre. Og så regner jeg med at det blir sjukt mye CGI og dataanimasjon og ja. Men det kan ikke bare holde seg på bakhodet hans i 2 timer. Jeg håper ikke det. Men altså, når vi postet den nyheten her på Facebook, så fikk vi veldig mange kommentarer på at det her var respektløst. Og for familien til Paul Walker. Nei, familien som har presset det frem, det ikke det? Ja, og det gadde jeg ikke å svare i kommentarfeltet akkurat der og da. Men dette jo da selvfølgelig familien som har ønsket. Det kommer en ny Ghostbusters-film, Ghostbusters Afterlife, som handler om noen barn som tar over ghostbustinga.
Ja, det kommer en ny generasjon spøkelsesjegere den gangen her. I spissen for den nye gjengen så står Finn Wolfhard fra Stranger Things. Stranger Things. Ja, det er ikke så lett å snakke både engelsk og norsk, men det er jo min favoritt. Inntil videre så er det to filmer som jeg tror kommer til å gjøre sterkt hos menn 30+, som er satt opp med premiere 17. juli 2020. Det ene er den nye filmen til Christopher Nolan, blant annet spilt inn i Oslo. Den heter Tenet. Samme dag kommer oppfølgeren til Top Gun. Oi, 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 oi. Med Tom Cruise og Val Kilmer. Hvilken dato sa du det var? 17. juli 2020. En gledens dag for Norges menn, da. Eller verdens menn. For all del, er sikkert noen kvinner som ender opp med å gå inn i de salene også. Ja, det er bare å fyre opp grillen og gå på kino. Så skal vi se Jared Leto som superheltvampyren Morbius. Hæ? Ja. Var vi ikke ferdige med Jared Leto? Jared Leto er tilbake 31. juli 2020. Hvordan kan jeg ikke ha fått med meg dette? Det skjedde mens du var i fødselspermisjon. Det skjedde mye når jeg var i fødselspermisjon. Bare innhente meg litt etter litt. Men altså, hvordan har han klart? Hvem er det som er regissør? Hvordan har han fått til å få den rollen? Filmen er regissert av svenske Daniel Espinosa, ja. Som gjorde Snabba Cash og... Noe skrekk? Life, verdensromskrekk, holdt jeg på å si. Ja, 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 husker noe om det. Den er basert på en Marvel-tegneserie, men den foregår liksom i Sony sitt Spider-Man-univers sammen med Venom. Ikke i Marvel-universet sammen med Iron Man og resten av gjengen. Skjønner. Så det henger ikke helt på greip, egentlig. Vet vi egentlig om denne filmen er det ekte? Dette ble annonsert for halvannet år siden, så vi må bare stole på at denne filmen kommer. Ja, vi må vel det. Trenger vi den? For min del? Nei, jeg klarer meg helt fint uten å se Jared Leto som superhelt-vampyren Morbius. Ja, ja. Du, nå nærmer vi oss vel egentlig slutten på episoden, men før vi avslutter helt, så må vi nesten huske på å nevne en film. En stor norsk film som kommer i oktober 2020 ja. Heter Den største forbrytelsen. Det er Eirik Svensson som har regissert filmen, og han lagde også Harajuku. Det var vanskelig å si. I fjor. Yeah. Og det var jo en veldig, veldig god film. Så det her har vi vel ganske store forhåpninger til. Den bygger på Marte Michelet sin bok med samme navn. Mm. Og Jakob Oftebro spiller hovedrollen. Filmen handler vel kort og godt om en jødisk familie som holder til på Grünerløkka, som under 2. verdenskrig blir transportert til arbeidsleiren på Berg, og senere til skipet Donau, og til slutt Auschwitz. Så det er tungt? Dette blir tungt, absolutt, men ja, som sagt, veldig god regissør og en veldig god historie. Så jeg tror dette kan bli en av de absolutt største filmene neste år, i hvert fall for det norske publikummet. Jeg kan si at den kommer fra manusforfatteren bak Bølgen og Skjelve og Kongens Nei. Vi vet ikke så veldig mye mer om filmen foreløpig. Det er en film som har dukket opp ganske nylig for oss, i hvert fall. Så vi gleder oss veldig til å få høre mer og lese mer om den i året som kommer. Og så skal vi i hvert fall gå og se den. Oktober 2020. Jeg lurer på om vi skal begynne å wrappe opp episoden vår her. Wrap opp episoden, wrap opp podcasten. Wrap opp livet. Wrap opp vår siste julegave til dere lytterne. Uff, stakkars. Det har vært veldig, veldig gøy å lage denne podcasten. Ja, det har vært hyggelig. Vi har møtt veldig mye trivelige folk. Hva har vært de fineste podcastøyeblikkene for deg, Vilde? Åh, det må være da jeg fikk møte Josefine Frida fra Skam. Det var stas. Da var du starstruck. Da var jeg starstruck, og det var innmari hyggelig, for hun var så søt. Så ja, det var koselig. Og jeg må bare innrømme det, at før vi startet den podcasten her, så hadde jeg vel ikke akkurat pratet med veldig mange skuespillere.
Så jeg var litt nervøs for hvordan det skulle gå, men det, den lærdommen jeg sitter igjen med vel at de akkurat som oss andre. Ja, klisjé, klisjé. Og det var fint å se. Det veldig fint. Det jo kanskje noe som spesielt for å bo i et så lite land som vi gjør, at de fleste kjente mennesker... De lever blant oss. De kan vi ringe opp. De menneskelige. Spørre om de har lyst til å komme på kontoret vårt og lage podcast. Ja, og det, jeg synes de fleste har vært veldig positivt innstilt, og liksom, ja, de har kommet på kort varsel, og herlighet, applaus til alle sammen. Applaus til norske skuespillere. Men du da, ditt beste øyeblikk? Jeg ble veldig, veldig nervøs rett før vi skulle gjøre podcasten med Anders Bosmo. Mm. Vi fant ut at han ikke var informert om at vi skulle lage podcast i en halvtime. Og han var litt sånn, ja, jo det kan vi, da får vi prøve å få til det da. Ja. Så var det visst bare å sette han ned i en stol og så snakket han fritt og godt. Ja, det ordnet seg veldig fint da. Ja. Anders stiller opp, vet du. Tusen hjertelig takk for oss. Ja, tusen takk for oss. Det har vært kjempe, kjempe koselig. Nå skal vi ikke be dere om å rate oss i iTunes noe mer. Så vi får vel bare... Bare leve med at vi aldri får den skriftlige anmeldelsen i iTunes. Ja, det må vi bare leve med. Litt trist, men sånn er det. Takk for oss. God jul og godt nyttår når den tid kommer. Erlend, og jeg ser jo deg i 2 uker til. Og så vi gir hverandre en klem da. Adieu, adieu. Hello. Fucking jävla kuk. I'm gonna make him an offer he can't refuse. Hör du snutbensmälla lite av du mals just med ett lokomotiv?